Hallo alle sammen, Mattboksen her. Velkommen til en helt ny lesspiller på kanalen, The Legend of Zelda Link's Awakening til Nintendo Switch. Ok, la oss starte en ny fil. Vi tar normalt, jeg ikke noe helt her. Vi kan etter Link, men er det nok til å skrive matboksen? La oss se. Ok, så det var ikke plass til å skrive matboksen, så da blir det matboksen uten en. Men det går fint. Oh, what a relief! Eller, for en lettelse. Jeg trodde du aldri skulle våkne. Du bare kastet deg rundt i sengen. Hva? Zelda? Nei, navnet mitt Marin. Du må fremdeles være litt jørska. Du på Koholint Island. Eller Koholint Island. Ok, jeg bare forklarer først at jeg har faktisk aldri, eller jeg har prøvd Link's Awakening til Game Boy, men jeg har aldri fullført det, bare spilt liksom til første dungeon. Så dette kommer til å være en sånn blind playthrough. Så dette kommer til å være en experience for både deg og meg, hvis dere ikke har spilt det før da. La oss snakke med den damen. Følg veien sør til du når stranden, hvor jeg fant deg. Siden du ble vasket på land, så har det kommet mange forferdelige monstre til området, så vær forsiktig, ok? Ok, la oss snakke med Mario her. Vel, matboksen. Endelig så våknet du. Navnet mitt Tarin. Håper du føler deg litt bedre. Hva? Hvordan visste jeg navnet ditt? Synes du det rart? Vel, jeg så det bak på dette skjoldet. Du. Ok, vi fikk skjoldet vårt tilbake. Så fint. Ok, nice. Vi kan allerede skjolde, så det veldig fint. La oss gå ut og utforske denne nye verdenen. Som ny for både deg og meg. Kanskje. I hvert fall meg, så ny. Forholdsvis ny. Jeg må si at jeg digger artstylen på det spillet her. Det ser veldig fint ut. Og musikken er også veldig, veldig fin. Åh, det en liten rev. Hei, Ban. Hvis du vil lagre, så bare hitter du opp systemscreenen. Ok, greit. Åh, det høner her også. La oss ta med en høne. Shop. Hei, gamle dame. Yahoo! Jeg har det fint, og du? Ok, fortsett. Og jeg skal ha med denne her for litt sånn... Åh, nei! Change up, kan den skade meg? Helt usikker. Jeg holder meg på avstand! Åh, gud, det var skummelt. Er det her jeg skal? Jeg vet ikke. Men jeg tar med kyllingen for good luck. Åh nei, det er monstre. Jeg har bare et lite skjold å beskytte meg med. Hva skal jeg gjøre? Jeg føler at dette er veien til stranden, men jeg ikke helt sikker. Åh, gud. Kom igjen, kylling, du kan redde meg. Jeg skal kalle deg for Bob. Dette er Bob, kyllingen Bob. Åh nei, au. Jeg mistet et halvt liv. Jeg tror kanskje jeg kan deflekte det med skjoldet mitt, men hvem har tid til det? Dette her ikke stranden. Jeg tror jeg fant første dungeon eller noe sånt. Det ser i hvert fall ut som en dungeon. Jeg tror ikke det er her vi skal være. La oss gå et annet sted. Men jo, liksom artstylen i det spillet her er helt fantastisk. Det er veldig sånn der plastikkaktig, men samtidig så er alt veldig levende. Det er veldig merkelig. Og så digger jeg musikken. Jeg liker liksom bruken av instrumenter og sånn. Very nice. Men jo, ikke her jeg skal gå. Skal jeg gå den her da, kanskje? Ja, sånn går det når jeg ikke har spilt et spill før, da blir det litt sånn surring frem og tilbake. Men jeg tror kanskje jeg er inne på noe nå. Dude, er ikke disse her fra Kirby? Jeg tror de der fra Kirby-spillene, for at jeg... Åh, dude, nå tror jeg husker noe. Jeg kan gjøre sånn her. Aha, jeg husket noe da. Jeg husker at første gang jeg spilte Link's Awakening, når jeg prøvde det først, så skjønte jeg ikke hva jeg skulle gjøre for å komme meg forbi her. Men dette gir jo mening, at vi bare kan pushe dem med skjoldet vårt. Men jeg vil veldig gjerne ha et sverd snart. Jeg føler ikke... Jeg føler at dette var veldig farlig. Kan jeg rulle? Nei, jeg kan ikke rulle. Ok, det er mye... en kiste. Men jeg tror de steinene der for tunge for meg, ass. Var det her jeg ble vasket opp? Nei? Nei vel? Hvor er det skal da? Eller er det under her? Kan jeg løfte opp denne? Nei. Merkeligt. Shop. Shop. Åh, gud. Vent, men... Er jeg på feil side eller noe? Er det sånn at jeg skal på andre siden av stranden? Åh, der er det, dude! Der er sverdet mitt, jeg gikk rett forbi det. Åh, takk. Hva skjer nå? Hva det som skjer? Åh, det en ugle. Hut, så du ungen som eier dette sverdet. Nå forstår jeg hvorfor monstrene plutselig blir så aggressive. En modig fyr som deg har kommet for å vekke opp vindfisken. Det er sagt at du ikke kan forlate denne øyen uten
eller med mindre du vekker opp vindfisken. Du burde gå nord til den mystiske skogen. Jeg kommer til å vente på deg der, hoots! Ok, men takk Jesus Kristus, vi har endelig fått vårt sverd. Da føler jeg meg litt bedre. Oi, shit, jeg mistet helt hjertet. Du fant sverdet ditt, det må være ditt siden navnet ditt står der. Yes, ok, kult. Kan jeg bruke... Ok, jeg kan ikke bruke det på her, men nå forandret musikken seg. Med en gang jeg fikk liksom sverdet mitt. Så ble det plutselig veldig mye sånn... Chop-chop-musikk, holdt jeg på å si. Eller det ble veldig sånn der heroic music. Chop-chop-chop-chop-chop. Du-du-du. Å nei, jeg hater levers. Kan ingen gi meg hjerte, please? I need a heart. Gi meg hjerte. Ok, men vi får vel høre på hva den der pippipen sa, og så får vi gå til den skogen i nord, da. Og se hva vi finner der. Men jo, jeg er ganske sikker på at dette er sånn Kirby enemies. Husker ikke navnet på de. Men jeg vet at de har sånne type enemies i Kirby-spill, så... Jeg føler at de er fra Kirby. Var den her? Ingenting. Det så ut som det kunne vært noe mystisk der, men tydeligvis ikke. Gå på eventyr, jeg klør på låret mitt. Du-du-du-du-du-du-du. Ok, musikken gikk ikke helt sånn som jeg forventet. Åh, epler! Can I get apples? I want some apples. Ok, greit. Hva er det dere driver med? Hvorfor stoppet musikken plutselig? Det var veldig creepy. Jeg hører at hvis du går tom for hjerter, så må du finne en svær fe. Hvorfor? Jeg aner ikke det, jeg er bare en unge. Ok, greit. Hva har du å si? Jeg hørte at du kan presse minus for å se på øyekartet. Ikke bare det, men du kan putte pins der med A og huske ting med X. Men jeg forstår ingenting hva de mener med det. Ok, greit. Hva er dette for noe? Jeg vil utforske disse husene. Kanskje jeg finner noe spennende. Oi, et bibliotek. Å nei, jeg vil vekk med en gang. Jeg hater å lese bøker. Get away. Ok, jeg er veldig redd for den chainsompen der. Jeg føler at den kan spise meg opp, men jeg er ikke helt sikker på om den er snill eller ikke. Jeg tror dette er den mystiske skogen i nord de snakket om. Ja, det heter Mystisk skog. Det er et veldig fint navn, altså. Veldig kreativt. Hoot, modige fyr. Du er på et oppdrag for å vekke drømmeren. Velkommen til den mystiske skogen. Mye mysterier vil du finne på dette ukartede området, Koholint Island. Jeg er redd at du må finne det litt vanskelig å forlate øyen uten at vindfisken våkner. Forresten, har du besøkt Tail Cave, som er sør for denne villagen? Gå der med nøkkelen du finner i den skogen. Vindfisken ser på deg. Hoot! Ok, jeg tror det er den dungeon jeg fant i stad, muligens. Makes sense. Så la oss utforske denne skogen. Chop chop. Jeg liker denne biten i bakgrunnen, den er veldig sånn mystisk. Å nei, moblins! Chop chop! Oi, du, ikke prøv deg. Åh, vi fikk vår første... Nei, har jeg en ruby fra før? Aner ikke hvor jeg plukket den opp. Chop chop! Oi, au! Dude, not okay. Jeg dreper alle moblinsene. Åh, en 5 rupi! Vi blir rike, folkens. Vi kommer til å være så rike. Oi, en rakun. Hallo? Som en vaskebjørn, så er nesen min veldig sensitiv til ting som støv og krydder. Eller sånne ting. Mer rupi. I'm rich, I have 8 rupees. Hehehe, du kommer til å bli fortapt, takket være meg. Ok. Hva skjedde nå? Oi, det er en fe her. Du har fremdeles mye pep. Kom og se meg når du ikke kan gå videre. Ok, jeg regner med at hun gir meg mer hjerter hvis... Jeg regner med at hun gir meg hjerter hvis jeg har lite hjerter. Åh, blob blob. Åh, det var litt kule. Det var søte. Jeg liker fargene. Er det liksom denne versjonen Shushu Jelly? Aner ikke. Ok, la oss gå denne veien. De der moblinsene minner meg veldig... Liksom design dems. Det er veldig sånn der pig gun. Åh, den hjertedelen der bare snuser meg i ansiktet, holdt jeg på å si. Det er kanskje ikke et ordtak, men nå er det et ordtak. Jeg har veldig lyst på den hjertedelen, men jeg kan ikke få den enda. Åh nei, kan jeg gjøre sånn? Åh nei, jeg kan ikke gjøre sånn. Du! Ok, vi holder oss unna de for en stund. Jeg tror ikke jeg kan ta de enda. Åh nei! Er det her jeg skal? Nei, hva er dette? Dette så også ut som en dungeon. Oi, er det heksegryte? Mus, pip pip. Hallo, can I snake with you? Dobbelt, dobbelt, toil og trøbbel. En
Hva heter den på norsk? En toadstool. Det sånn der rød og hvit sopp, tror jeg. Åh. Dobbel, dobbel. Et eller annet. Og trøbbel. En fluesopp. Mix. Lager. Krydder for triks. Ok, jeg må finne en fluesopp da, tydeligvis. Hvor det jeg finner fluesopp da? Det kan jo være hvor som helst. I have no idea. Du. Ok, dude. Kom deg vekk fra meg. Er dette 27? Nei, jeg tror ikke det er 27. Jeg husker ikke hva det heter. Hvis dere vet hva det heter, folkens, vær snill og skriv det ned i kommentarfeltet, for jeg aner ikke. Shop. Et hjerte. Ok, nå skal jeg lete etter en fluesopp. Vel, fluesopper finner man som regel i skogen, så jeg har på følelsen at det er en fluesopp et eller annet sted her inne. Så jeg bare leter så godt jeg kan. Combaten i spillet var faktisk veldig satisfying. Oi, hva er dette? Hva er dette her? Hvor kommer jeg hvis jeg går hit? Oi. Åh, du vet ikke musikken. Du. Åh, nei. Hvor er jeg kommer nå? Åh, grønne sjusjur. Jeg bare elsker soundtrack i spillet. Kan jeg pushe på disse? Åh, du, jeg skal så ha den hjertedelen der. Ok, men for å få hjertedelen så tror jeg jeg må gå liksom inn og ut. Se om jeg går tilbake igjen. Fordi jeg skal faktisk ha den hjertedelen. I shall have it. Ok, nå må jeg tenke her. For jeg kan dytte den bort hit, tenker jeg. Kan jeg gjøre sånn her? Nei, jeg kan ikke gjøre sånn. Ah. Ok, så jeg tror kanskje ikke vi kan få hjertedelen før jeg finner noe som gjør meg sterkere. Ok, men da vet vi at den der til senere. Åh, oh, yes da! Jeg fant the flues up. The flues up, please give it to me. Du plukket fluesopp. Ok. Det er fint. Da har vi fluesopp. Jeg tror vi må gå tilbake. Det ser ikke ut som det er noen vei å gå her. Ikke enda i hvert fall. Vi har ingenting som kan komme oss over hull enda. Så da må vi gå tilbake. Let's go back. Shop. Ok. Jeg begynte å lure på om jeg ødela det, men jeg tror faktisk jeg får det til nå. Kult, ass. I did it all by myself. Jeg er så flink. Å nei, 27. Oi, hva er dette? Det fikk en Guardian Acorn. It will reduce your damage to take by half. Åh, nice. Ok, det er fint da. Men kan jeg... Åh, den her tror jeg faktisk jeg kan få. Au, nei! Du, Flaggmus. Ikke veldig fint gjort av deg. Det var veldig... Hva er dette da? Piece of power. You can feel the energy flowing. Ok, så nå har vi både double defense og sterkere. Eller hva skjer? Plus at jeg føler meg mye raskere også. Og her inne har vi... 50 rupees? Det er veldig nice. Very nice indeed. Åh, det var så deilig å bare drepe de flaggmusene på ett slag. Den der power-upen. Ok, det liker jeg. Jeg var faktisk ikke klar over at det var sånne power-ups. Men det er jo veldig kult. Very nice. Ok, jeg aner ikke hvor jeg går igjen. Nå må jeg finne en heksehytta igjen. Jeg tror det var opp her et sted. Jeg føler jeg går rundt i ring. Nei, her er du, fe. Kan du heal meg? Let's heal your wounds. Nei. The Great Fairies i det spillet her, jeg har ingenting på Ocarina of Time, altså. For å si det sånn. Let's run! Jeg er så rask at jeg... Au! Jeg skulle si jeg var så rask at jeg dreit i deg. Hva er det dere driver med? What are you doing? Ok, Mr. Moblin. Pastikk. I don't have time. Ok. Ok. Nå er vi på Coholint Prairie igjen. Nei, hvorfor gjorde du det der? Det var veldig dumt for meg. Å, du, de tok mye skade. De tok et helt hjerte. Men her er heksehytten. Liksom det heksehytten her ser veldig ut som en dungeon, faktisk. Sånn ekstremt mye. Ok, ta min fluesopp. Ah, du har den sovende fluesoppen. Vel, la oss mikse den sammen. Og hva fikk vi? Og vi fikk en pose. Den er klar! Det er den! Pass på, fordi det er ikke mye igjen. Hva? Hvorfor prøver du den ikke litt i hytten min? Ok, vi fikk... Magic powder, open the subscrew with plus. Ok, så er det en ting vi kan bruke. Ok, kult. Og her er den fantastiske fine menyen. La oss putte den på Y. Og la oss prøve deg på den. Eller der. Det kan vi gjøre. Bra jobba! Bruk den på fiender og se hva som skjer. Hvis det går tom, gå til skogen og plukk den flere fluesopper. Så skal jeg lage mer. Ok, så tror jeg hun sa at hvis vi ikke kom med fluesopp, så måtte vi betale eller noe sånt. Synes jeg hun sa.
Du. Oi. Kan jeg snakke med dem? Jeg har forandret blob, og det ikke alt jeg har å si. Skal jeg drepe deg? Ok, jeg vet ikke om det var... Jeg følte meg litt slem nå. For jeg forandret han til en snill blob. Og så bare... Ok, det var jo lett å gjøre. Bare plopp, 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 plopp. Ok, vi må spare litt. Vi må ikke bruke bort alt. Nei. De sa 27 nå, altså. Jeg vet ikke om det 27, men jeg føler at det 27. Shop. Å nei, feil knapp! Jeg skulle skjolde, så brukte jeg den knappen. Men hvor det jeg skal inn? Jeg føler meg lost. Det kanskje litt av poenget. Men, oi, du, det kastet langt! Det kastet så mye lenger enn jeg trodde. Au! Ok, hei, raccoon. Vær så god. Hvordan føler du det nå? Jeg visste at jeg kunne gjøre det forresten. For at jeg har kommet så langt i spillet. Jeg har tatt første dungeon, så jeg husket det her. Oi, det Mario jo. Du, det må være Mario liksom. Jeg vet at det ikke Mario, men det må være Mario. Du ser liksom at denne personen basert på Mario. Det liksom, det har Mario sin nese, mustasje. Og den har masse fluesopper bak deg. Det siste jeg husker var at jeg beit på en stor, saftig fluesopp. Og så hadde jeg den rareste drømmen. Jeg var en vaskebjørn. Ja, høres rart ut, men det var virkelig morsomt. Ok, får jeg noe av det? Ok, nei, greit. Men, hva er dette? Ah, ok, så der fikk vi nøkkelen til første tempel. You got the tail key. Ok, nice. Og nå kommer den pippipen for å snakke til oss igjen. Hoot, hoot til deg også. Hoot, ta nøkkelen og gå til tail cave. Få instrumentet som gjemt inne der. Gå nå! Vindfisken venter. Hoot! Ok, da gjør vi det. Men først skal jeg bare se hva som her borte, siden vi først her. Ok. Bruker bare den på denne. Det var veldig effektivt. Hva det som her? Nei, likes. For det en telefon. For det en telefon gjør. Hallo? Hva dette? Ring, ring! Hei, det meg, Ulrira. Spør meg om hva du vil om øya. Hvis du blir fortapt, gi meg et ring. Ok, så jeg tror det bare sånn hint-greier. Hvis du blir lost, så kan du gå og ta den telefonen. For hints. Det kommer ikke jeg til å gjøre, kanskje. For jeg har lyst til å finne noen ting selv. Men la oss komme oss til dungeon, og så kan vi heller utforske det området her senere. Ok, da var jeg fremme foran tempelet. Men jeg tror dette et fint sted å avslutte. Så i neste episode skal vi gå inn i tempelet og forhåpentligvis fullføre det. Så hjertelig tusen takk for at du så på denne videoen av Link's Awakening til Nintendo Switch. Hvis du likte videoen, legg gjerne en like på videoen, det setter jeg veldig stor pris på. Kommenter den for hvis du ønsker det, og abonner på kanalen for flere videoer, så ser jeg dere i neste episode. Ha det bra!